enn på å tenke på hvordan kan vi gjøre denne fighten interessant. Location er jo dritfett. Du kunne gjort masse med denne spideren, altså. Du kunne ha hatt masse av de der arcade-effektsene. I stedet for så er det spy og festivalen og suser i festivalen og nei, helvete. Hva faen er det? Klima, altså. Slutt! Faen, ikke lov å komme inn til meg, jævlig. Ah.